Så nå ser jeg etter et sted å lage mat, hvor vi har en flat overflate til å sette kjøkken og matvarer på. Gjerne en stein. Og så et sted som er i le for vinden, sånn at gassbrenneren får bedre effekt og ikke blåser ut. Så det stedet her ser jo helt perfekt ut. Så nå skal jeg lage et kjapt enkelt turmåltid med to erkenorske ingredienser, lompe og rødklaks, sammen med sojasaus, lime, ingefær, chili mayonnaise og spinat. Nå legger jeg chili mayonnaise på lompa, og så legger jeg en skive med rødklaks oppå der igjen. Og så skreller jeg ingefæren til tynne, tynne skiver og tar bort skallet på kanten. Og så håper jeg sprer det litt utover rødklaksen. Masse antioxidanter. Nice. Og så bare har jeg på litt lime juice oppå der. Og så kjører vi på med litt grann sojasaus, som jeg har tatt med en sånn handy turpose. Helt til slutt så bare slenger jeg på et par spinatblader. Ruller jeg det sammen. Ta-da! De fleste turkids kommer med aluminiumsstekepanner, men de bøyer seg veldig lett når det blir varme, så jeg anbefaler, hvis du er veldig glad i å lage mye mat, og spesielt hvis du steker mat på høy temperatur, kjøp en panne i stål. Den tåler høyere temperaturer uten å bøye seg. Og så synes jeg at slangemonterte brennere er veldig fine, fordi de har et lavere tyngdepunkt. Du får ikke gassboksen under. Og denne her kan også bruke vinterstid, for den har en kobberslange som forvarmer gassen. Når det blir kaldt ute, så funker da vanligvis gassprimuset dårlig, men denne funker da litt bedre enn etter kanskje minus 10. Nå skal jeg lage en hovedrett. Det blir en speed risotto. Så det jeg skal gjøre er at jeg tar hurtig ris og gjør den litt fuktig og får varme den opp, og så steker jeg den i olje. Nå har jeg hatt oppi litt olivenolje. Tar også varmer risen litt, for jeg har oppi litt vann, som bare trenger å stå et par minutter, siden det er sånn hurtig ris. Hvis man vil tweake smaken litt, så kan man ha opp i buljong, øl, hvitvin eller jus. Og så kutter jeg opp sopp, sjalottløk og litt chili, og steker det sammen. Hvis jeg skjærer opp soppen, så skjærer jeg den i tynne skiver, for da avgir den mer smak. Og sopp smaker, hvertfall synes jeg da, sykt digg. Pass på å bruke en skarp kniv. Da går arbeidet mye lettere og raskere, og det er mye tryggere. I tillegg, hvis du skulle skjære deg selv, så er det mye bedre å skjære seg selv med en skarp kniv enn en sløv kniv. Så tar vi av det ytterste skallet. Jeg ser dessverre alt for mange som kaster mat i naturen, og tenker at det er jo mat, men det brytes ned. Men så er det også sånn at den ligger der en god stund, og det er ikke noe hyggelig for folk å gå rundt i matrester når de er på tur. I tillegg så kan vi tenke over at vi bor i et nordisk klima, hvor ting tar veldig lang tid, og noen steder så brytes ikke maten ned i det hele tatt. Så når du bruker chili i mat, så kan det være greit å ikke bruke frøene. Mange bare peiser på med frø, men da kan maten bli veldig sterk. Maten blir sterkere selv om du bare bruker kjøttet. Så her kjører vi stekt sjalottløk med chili og olje i stålpanne i skogen. Alt i mikrofonen kokker opp den lyden her, altså. Dette er lyden av maten for det smaker fantastisk. Så når vi skal steke soppen, så er det en fordel å begynne med en tørr panne. Hvis du tørr steker sopp, så får du mer av fuktigheten, og du slipper også mer ut, håper å si aromaene mer ut. Ja, det her blir så digg, ass. Og så tar jeg og koker et egg i ca. 8 minutter, et bløtkokt egg. Surrer det i spekeskinke, og så har jeg litt paprika på toppen. Så her har vi resultatet. En risotto med stekt sopp, chili, sjalottløk, kokt egg, spekeskinke og rå paprika på toppen.
Er det en ting du finner på hver eneste DNT-hytte, så er det Bixit. Det er jeg egentlig litt lei, men det finnes mye annet kult man kan gjøre med Bixit enn å bare spise den som den er. Jeg er glad i ostekake, og det her er jo ofte bunnen til ostekake, smelta sammen med litt smør, og sånne pakker finner du som regel også på DNT-hytter. Nå har jeg tatt to Bixit-sjeks og en sånn smørpakke. Jeg tror det er en greit blandingsforhold. Så finnes det sikkert bedre måte å knuse kjeksen på enn fingertuppene, men det er det jeg har til lenge. Så da slenger jeg bare på litt multijoghurt på toppen. Og så en dash honning oppe der. Moment of truth. Blir Bixit med smør, ikke helt ostekakebunn, multijoghurt og honning digg sammen. Jeg synes det der fortjente en mic drop, for det var så digg. Ja, hvis du tar og blander Bixit med smør, så kan det ikke gå feil. Og så er det bare et spørsmål om hva du putter oppå, om du vil ha syltetøy over. Yoghurt finnes jo i hvert fall 50 forskjellige smaker. Så da er det bare å mikse trikset og finne ut hva som fungerer best for deg.